Hei folkens, velkommen til en ny episode av iform.no bodybuilding og fitness podcast. Jeg heter Andreas Adolfsson, og jeg kommer akkurat fra fysioterapeuten. Jeg har vært og skyte i sånn her trykkbølgebehandling på skuldra. Og for de som ikke har gjort det, det er så i bomben vondt. Det er helt grusomt, men det er veldig, det er utrolig effektivt da. For det som viste seg å være problemet med skulderen min, det fant vi ut når jeg kom til, til ortopeden, det er kronisk betennelse i biceps-senene, begge to faktisk. Så nå har jeg tatt totalt tre stykken behandlinger da med tryckbölge på skuldra. Och det har blivit bättre. Det är fortsatt inte helt bra, men har blivit mycket bättre. Och för det så hade jag ju också då jag har totalt fem behandlingar tror jag haft på knära. Och de är mer eller mindre helt bra nu, i vart fall det som var problemet då, för jag hade ju massa kalkdannelse i sena, ikke sant? Nå siste uken har jeg slitt litt med å få betennelse i slimposen på ene knet. Så det skal alltid være noe. Men heldigvis, eller knebøy er helt utelukket å kjøre, men jeg får jo kjørt beinpress da, som jeg har i programmet mitt. Vi har endret om litt på programmet da. Så jeg har fått trent. Jeg har fått trent jævlig bra. Har utrolig god framgang. Videre jeg må fortelle om en kar som jeg følger på Instagram, som han heter Tom Egil Embeland. Sinnssykt sterk. Han kjører liksom repper med 260 i bøyen, og her om dagen så la han ut en video der han drar en retor på 315 i mark. Men det som är väldigt lite morsomt då, han har en lite speciell pre-workout. Han liker att få i sig ett par 3,5 liter för träning. För han menar då att det ger han ett sinnssykt tryck. Och det ser sån ut, för då när han körde böj sist, det var liksom 260, och det ser lätt ut rätt och slett. Men för den ökten då så hade han fått i sig 4 eller om det var 5. Och då hade han varit nöttig och vänta lite med att träna, för han hade blivit lite svimmel. Jag syns det är så bra. Så för det som är intresserat av att se detta, så finner det han på Tom Egil understreck Embeland. Väldigt artig kar. Jag ler lika gott varje gång. Vi hopper rett til vår giveaway, som da er fra min kjære sponsor Proteinfabrikken. Og det er da en eske med Big 100 bar. Og forrige ukes vinner ble Linn Furesund. Gratulerer til deg, du har fått en melding om dette. Og vi kjører jo selvfølgelig en giveaway også i dag. Så om du har lyst til å få en sånn eske tilsendt i posten, så går du på Spotify eller hva du nå bruker. Og så deler du denne episoden i storyen din på Instagram. Og så tagger du proteinfabrikken_no, du tagger iform_no, og så tagger du meg, andreas_iform.no. Nok om det. Ja, jeg må jo også skryte av min nye mikrofon her som jeg har fått. Ny mikrofon og immer i greit stativ, i stedet for det kålete gulvstativet som jeg brukte tidligere. Det gir litt mer frihet. Så jeg håper lyden er grei. Det ser veldig bra ut på mine, hva skal jeg si? Det ser veldig bra ut på skjermen her i hvert fall. Dagens gjest er en kar som de fleste som er fitness- og byggerinteresserte i Norge kjenner godt til.
Han har konkurrert ja, ett utal gånger. Vinner det som är att vinna här i Norden i vart fall. Han vinner i Nordisk, han har vinner i NM. Jag vet inte hur många gånger, men det ska vi finna ut av. Och detta är då i bygging, tungvikt. Han har också gjort det väldigt bra i VM. Jag husker inte placeringarna där, men det finner vi också ut av. Och jag mötte han som sagt på träning för någon uke sedan. Det var 2 uke sedan då. Och jag har aldrig sett han så bra. På den väkta. 112 kilo i bra form alltså. Så det ska bli väldigt spännande att höra vad hans planer är framöver. Han hintade ju lite att han hade lust att konkurrera igen. Det är ju någon år sedan sist. 2017 var väl sist gång. Så i vart fall den vi ska bli närmare känt med idag, det är Jörgen Corneliusen. Och hoppas det är lika episod. Då är vi igång. Då säger jag välkommen till Jörgen Corneliusen. Hjärtligt tack. Du har haft lite att göra idag, kände jag. Ja, det är mycket att göra när man är trebarnsfar och jobbar fullt i tillägg, så för att få allt att gå i sammen så är det mycket att göra. Så jag gick av 4 dygn vakt på morgonen idag, så jag har varit och tränat och handlat mat och ja, i det hela tatt fått rent lite och så nu är jag här. Satt mig lite tillbaka på första gången då. Ja, väldigt gøy att ha dig med, det må jag bara säga. Jo, tack Andreas. Du har varit flink och vi har ju känt varandra i många år, så det är väldigt artigt att kunna få lov att vara med och bidra. Och du har ju haft många bra atleter, så det är gøy att få lov att vara med och kunna bidra. Så det har jag satt väldigt pris på. Tusen takk for det. Ja, det är jag som säger tack. Du kan väl egentligen bara starta med att bara ge en kort presentation av dig själv för de som möjligen inte vet vem du är. Ja, nej, mitt namn är Jörgen Corneliusen. Jag är snart 50 år. Konkurrerat sedan 99 fram till 2017. 3 gånger Norgesmäster, 2 gånger nordiskmäster. 2 bronser fra VM Masters, også stilt i senior-VM også, og vært i finalen der. Så jeg har egentlig fått med meg ganske mye forskjellig, føler jeg. Konkurrert utenlands siden 2009. Ja. Så jeg har ikke vært hjemme på norsk scene etter 09, da, så det er noen år tilbake. Som jeg sa, eller jeg nevnte i forrige episode, så nevnte jeg at jeg hadde møtt deg på trening, og den formen jag såg dig i nå och hur du såg ut, jag tror aldrig jag sett dig så bra. Nej, tack. Nej, det är kul att kunna höra det då, att man håller koken och att det fortsatt är möjlighet att vara i form oavsett ålder och hur man är i livet. Jag tror att det handlar väldigt mycket om inställning och livsstil då, alltså hur man på måte hur man ändrar upp och hur man är i de olika faserna i livet. Så träning har ju varit en stor del av livet mitt hela vägen och efterhvert så lär man ju också mycket mer på en måte vad man gör och vad man gör riktigt och kan evaluera kanske på en lite annan måte än tidigare när man var yngre. Så det är väl sund förnuft som också kommer in i bilden. Man har lagt upp rutiner, känner kroppen sin bättre. Det är många ting som kommer fram då, så hvis du mener at det er kanskje den beste formen nå noensinne, så er jo det bare et kompliment som jeg må si takk for. Så, men det er vel ikke helt borte, tror jeg. Jeg har greid å bygge opp en bra gjennomtrent kropp gjennom mange år. Så det er vel kanskje mye av det som stemmer også. Og bare det å si at du faktisk har framgang i en alder, som du selv sier, i snart 50 år gammel, ikke sant? Og at du fortsatt har en progresjon, ikke sant? Ja. Nej, så det är ju det med den sulten då, alltså på måte aldrig vara förnöjd med där man är, men också alltid se möjligheterna och komma vidare. Och det är ju sån det är för oss gutta som har varit med många år i gamet, se nya möjligheter, nya måter att träna på, bevara sulten då och på måte entusiasmen för att på måte uppnå nya resultat och där har jag väl egentligen försökt att vara god. Det var att uppsöka nya träningsmiljöer, pröva nytt utstyr, möta nya människor.
være ærlig mot seg selv og hele tiden ha en sult da, for å på en måte prestere på et nytt nivå og prøve å utvikle seg. Det handler mye om det. Mm. Og hvis man greier det, så har man muligheten til å holde på i mange år. Og så kommer man langt med sunn fornuft, da. Det å kunne bidra med å bruke hodet underveis og tenke langsiktig. Ikke tenke kortsiktig, men tenke over en lengre tidsperiode. Da. Da tror jeg også man har større sjanse for å få resultater. Mm. Men som nå då, har du hele tiden i bakhodet att du ska bli bättre till nästa konkurrens, eller är det bara att du har den sulten naturligt att du vill bli bättre? Mm. Alltså jag tror det kan vara en kombination av bägge delar, men jag har alltid haft en sult om och alltså jag har alltid varit en konkurrensmänniska då från jag var en liten guttunge, det med å konkurrere på ski, friidrett, jeg har vært med på kickboxing, altså, og det har alltid konkurrert i alle idrettene jeg har vært med på. Det startet som en slags hobby, men så har det på en måte underveis utviklet seg til å bli konkurranser. Da. Så, sånn er det bare. Hello! Så det, nei, jeg har alltid hatt et konkurranseinstinkt som alltid har ligget der. Du hintade ju lite till mig när vi möttes nå sist att du kanske hade lust att göra en liten comeback, för det är ju nog 4 år sedan sist. Ja, alltså jag har alltid haft en sån där 2-års intervall då när jag har konkurrerat och sånting, och det nu har jag den sprucket, så kanske det är på tide att göra något med det. Alltså det jag har lyst til er jo det at jeg har alltid hatt en drøm om å bli verdensmester i Masters. Det har jo egentlig vært en drøm siden jeg konkurrerte der første gang i 2011. Så det har vært en drivkraft. Da reiste jeg med en bronsemedalje. Så det har alltid vært en drivkraft om å gå for det gullet. Men det er tøft i toppen, og det er mange, utrolig mange bra atleter også i Masters. Kanskje mye høyere nivå enn det mange tror. Da får de i hvert fall reise på og se på det, så skjønner de kanskje litt hvordan nivået ligger der. Så det har vært en av de kreftene som jeg har jobbet mot. Nå har jeg ikke nådd helt opp dit enda, så det er kanskje det som også er med å drive meg. Men så er det en livsstil, altså det å ta vare på seg selv, ta vare på venner, vennskap, alle de rundt. Og det er liksom en livsstil, det med trening, som har drevet meg i alle år. Så vi får se litt fram av hva som skjer, men det er ikke umulig i hvert fall at jeg gjør et comeback da, for å si det sånn. Mm. De ganger du har vært med i VM, har du selv følt at du har truffet allting 100%, at formen har vært der, at du liksom, at oppkjøringen har gått som du ønsket? Nei, altså du kan si at alt kan jo bli bedre. Altså man blir jo aldri fornøyd med det man driver med. Det er jo kanskje en av grunnene til at man driver med den sporten vi driver, at man blir aldri fornøyd. Så jeg har vel aldri følt at det har vært maks, men jeg har vært i god form både i 07 og 09, så følte jeg kanskje at det var at jeg fikk maks ut av det potensialet jeg hadde der og da, men jeg føler vel at jeg aldri har fått ut maks av det som kanskje ligger i fysikken min og ramma og hva jeg har, at jeg kanskje aldri har fått muligheten til det på grunn av jobb, familie, mange ting som har spilt inn som jeg kanskje ikke har hatt muligheten til å gå all in. Også at jeg også har valgt å prioritere kanskje andre ting framfor kanskje det å bli best innenfor bodybuilding. Mm. Det er mange ting som spiller inn, men det viktigste er tross alt uansett unger og familie. Da. Det er jo det man... Det man har til syvende og sist senere i livet også. Så det er jo det viktigste. Kropp og trening, det er en del av livet, men absolutt ikke det viktigste. Det viktigste er familie og det man lever med resten av livet. Mm. Mm. Så du lar aldri byggingen gå foran familie og sånne ting, utan det er kun en hobby? Altså det har alltid vært en hobby, eller kanskje, det har jo kanskje vært mer enn det i perioder også, men jeg husker jeg ble intervjuet av Body, det svenske treningsmagasinet, for en del år tilbake, og så ble jeg spurt da om målet mitt var å bli profesjonell bodybuilder, og da svarte jeg allerede da at det var jo absolutt ikke det. Det har aldri vært en drøm eller et mål om å bli det. Fordi Johan Oldemark, som var en veldig kjent og god atlet fra Sverige, han sa jo det at han ville heller være en god amatør enn en dårlig proff. Og
det nivået i proffnivå i verden, hvis man skal gå all in der, der det så mange om, mange om beina, så det veldig tøft nivå, så det vel nærmest umulig hvis man ikke går all in og reiser utenlands og legger inn alt sammen. Så det ganske tøft, ja. Om vi går tilbake i tid til en ung Jørgen Corneliusson, en veldig ung Jørgen Corneliusson. Ja, da må vi gå tilbake. Hva var det egentlig som fikk deg å begynne styrketrening, og hvordan kom det seg at du på en måte satset på bygging? Ja, det husker jeg faktisk veldig godt, selv om det lenge siden. Jeg husker tilbake til, det var NM i 95, som det var NM på Chateauneuf i Oslo. Jeg og en kompis, som ikke hadde noe bakgrunn fra bodybuilding i det hele tatt, dro inn til NM i kroppsbygging og så på for første gang. Og jeg husker enda den opplevelsen jeg hadde når jeg satt der i salen på Chateauneuf og så kroppsbygging for første gang. Det er en av de beste opplevelsene jeg har hatt i hele mitt liv. Jeg kjente det bruset hele kroppen, jeg fikk gåsehud. Altså jeg kjente at det var et vanvittig kick i hele kroppen min. Og i tillegg så var også Flex Wheeler gjesteposør under NM. Oi. Og han er jo den utøveren i verden gjennom tidene, spør du meg, altså, som er den optimale kroppsbyggen i mine øyne. Så det å se han, og også se de utøverne på scenen, og da reagerte jeg på en måte som tenkte at hvis de gutta på scenen blir så bra, så skal søl meg jeg greie det også. Så det er to måter å angripe det på. Enten kan man tenke, nei, dette er alt for gode atleter, eller så kan man tenke at det her er absolutt mulig, og jeg skal bli like god om ikke bedre. Liksom. Altså, det var sånn jeg tenkte da. Så det var en sånn følelse som gjorde at da la jeg planen på at jeg skulle konkurrere i bodybuilding etter å ha vært der inne. Før det så hadde jeg egentlig bare hatt bakgrunn fra altså kickboxing, konkurrert der på nasjonalt nivå og innen friidrett, så jeg var opptatt av atleter og trent utøvere, men ikke noe mer enn det, jeg var opptatt av trent kropp da, men det var liksom det å se en kroppsbygge ordentlig live for første gang, det var en vanvittig opplevelse. Og så må vi huske at tilbake i Norge til 95 til 2000 så var det helt annet nivå på både utøver og deltakelse når det gjaldt kroppsbygging. Det var jo noe helt annet enn dessverre det er i dag. Det var liksom en status å være god i kroppsbygging, og vi hadde mange, mange bra atleter også. Så det også var en drivkraft at jeg hadde lyst til å bli en av dem. Hvor lenge hadde du trent da, når du var og så på NM der? Hadde du begynt å trene styrketrening allerede? Ja, jeg hadde trent styrketrening i friidretten for å bli mer eksplosiv og de tingene der, så jeg hadde jo på en måte en bakgrunn fra styrketrening, men ikke noe seriøst, altså hadde ikke hatt noe coach eller på en måte et system bak som hadde hjulpet meg med noen store treningsprogrammer eller noe sånt nå. Så når jeg da etter å ha vært der inn og sett på det og hadde lyst til å satse, så startet jeg egentlig på scratch. Det jeg kan fortelle litt rundt det var jo det at jeg brukte jo veldig mye tid på det å lese meg på litteratur, det å følge opp altså kjente utøvere og dra til meg informasjon på hva som skulle til for å bli god. Og det er jo kanskje sånn tips som jeg kan gi til utøvere i dag, at hvis du ønsker å bli god i noe, så er det også en jobb du må legge ned. Det er liksom ikke bare å kontakte et team eller en coach. Jeg føler liksom at hvis du oppriktig har lyst til å bli god i noe, så er du også villig til å gå ganske langt da, for å innhente deg informasjonen og det du trenger. Så jeg leste veldig mye litteratur, lånte bøker på biblioteket, treningsbøker, bestilte bøker på nett, så også på YouTube selvfølgelig. Men altså, jeg hadde mange innfallsporter, og så kontaktet jeg et par seriøse atleter i Norge, som jeg da så opp til, og følte både var gode i idretten, sånn konkurransemessig, men også som mennesker. Og da husker jeg blant annet jeg snakket med Frank Vallée, han var en av de som var på toppen hjemme her i Norge da, og jeg fikk litt hjelp av han blant annet den siste ukene før konkurranse, hva han gjorde, og ja, en del sånne ting. Så jeg oppsøkte i hvert fall et par atleter som jeg så opp til, da, både menneskelig sett og som utøvere. Så det er kanskje sånne gode råd når man skal bygges opp til å bli en god utøver, at man også gjør en del research selv, altså gjør et forarbeide for å innhente informasjon, for å bli god i noe. Man må ha en sult og lyst for å bli god. Det er liksom ikke bare å legge 3000 kroner på bordet, så tror jeg at da kommer alt servert på bordet.
som det kanskje kan virke litt sånn opp i da, at man betaler for et kostprogram, et treningsprogram, og så tror man nesten at man blir lik den coachen man betaler til. Det er nok litt for enkelt, men det kan selvfølgelig funke mye av det. Altså, det er mye bra rundt det også. Men min mening er at man oppriktig må ville det da, og da må man hente inn da informasjon på egen hånd i tillegg. Det var sånn jeg gjorde det selv da. Ja, ikke sant? Og så det å faktisk lære seg selv og ikke bare gjøre akkurat det som coachen sier, ikke sant? Utan at du faktisk skjønner hvorfor du gjør noen ting, ikke sant? Jo, altså det handler vel mye om det å bli kjent med seg selv også da. Altså det er på både godt og vondt, men altså i hvert fall det å kjenne sine både sterke og svake sider og prøve å forbedre de svake sidene og styrke de sterke sidene. Og det gjelder jo både anatomisk sett, hvordan kroppen din er bygd opp, hvilke øvelser funker og hvilke øvelser funker ikke. Altså alt dette her spiller jo inn på sluttresultatet da. Og så tror jeg det handler mye om hvor sterk psykisk du er, hvor ærlig du er mot deg selv. Altså det med kanskje da aldri bli fornøyd, men alltid ha sulten om å bli bedre i noe da. Altså da må man også legge ned et arbeid og være ærlig mot det og jobbe hardt og aldri gi opp kanskje, for å si det sånn. Det handler mye om det. Da når du begynte å trene da, hva skal du si, seriøst og konkurranseinriktet. För du är ju naturligt en, vad ska jag säga, atletisk person då, du har alltid hållit på med idrott. Ja. Kom resultaten fort, märker du fort att det skedde ting? Ja, de har nästan bara hjälpt mig lite. Ja, det är bara ett par unger som jag bråk lite på i bakgrunden här. Vad tar det igen, Andreas? Då när du började att träna seriöst då, du hade liksom satt dig plan att du skulle bli god i kroppsbyggning. Det var något du hade lust att satsa på. Kom resultaten fort? Märkte du fort att det blev forskel i fysiken din när du började att träna ordentligt? Ja, alltså jag stilte ju Athletic Fitness i 99 och så gick jag över till kroppsbygging i 2000. Och det var min första kroppsbyggekonkurrens i 2000 och det också husker jag väldigt gott för den gången så var vi väl, jag tror vi var en runt 25 atleter i minus 90-klassen. Oj. Så det var liksom något helt annat, bara det att komma till finalen då som jag grejde då som debutant var ju på måte för mig i alla fall en stor seger, för att det är en annan ting också att sätta sig realistiska mål. Mitt första mål innan kroppsbygging var att komma topp 6. Det var inte att vinna NM eller bli proff som många andra nu snackar om som aldrig har stilt för, alltså ska det bli proff. Det går liksom lite fort. Jag tror jag kanske lite lurt att heller sätta sig på måte realistiska mål först och så kan man ha det bakgrund att målet är att bli proff. Men många av de utövarna idag säger att de ska bli proff, så har de inte stilt för. Då syns jag kanske att det går lite fort för att nivå i världen är högt och det är många om benen, så i vart fall vinner ett par konkurrenser hemma för du kan uttala om du vill bli proff eller om du har möjlighet till att bli det. Är kanske mitt råd då. Men i vart fall så stilte jeg NM i 2000, og da husker jeg at det var Jon Morten Thomassen. Han var regjerende juniorverdensmester i kroppsbygging. Han var med i min klasse, da, minus 90. Jeg var jo bombesikker på at han var minus 100 når vi stod på backstage og varmet opp. Og så Karlsen kommer bort med og sier at Jørgen, du er klar over at han er i klassen din, og jeg trodde ikke det var mulig, for det var jo... Jeg var jo tinnflis som var debutant, og syntes bare det var gøy å få lov å være med blant de gutta. Å se noen av de atletene backstage, det var veldig stort. Så det var, men det var en veldig bra start. Jeg kom topp 6. Jeg kom til finalen, så det var vel egentlig, ga meg egentlig bare blod på tann. Og så vant jeg min første konkurranse i 2002, det var Oslo Grand Prix. Det var i minus 90, det var første gangen jeg vant en konkurranse. Og da var foreldrene mine også inne og så på meg for første gang, og det også var en stor opplevelse, fordi det med kroppsbygging og sånt nå i Norge, det er liksom ikke allmenn godtatt utgangspunktet, men det at foreldrene mine stilte opp og så hva det hadde betydd for meg, det betydde utrolig mye. Og de satt vel på nærmest bakerste rad på konserthuset der. Men det at de stilte opp for meg, det betydde vanvittig mye. Som, ja, jeg husker jo det enda, så det var en stor opplevelse at de stilte opp for meg. Og at jeg vant i tillegg, det var selvfølgelig bare en ekstra bonus. Ja, akkurat det du sier der, det husker jeg selv når jeg stilte i 2007. Ja. Så kom mine föräldrar då som är liksom kan
ingenting om kroppsbygging och bara syns egentligen det är ganska tajt. Ja. Men då att de reiste då, det var i Danmark det här, inte sant? Och jag kände akkurat vad du menar det med, för det är en otrolig förelse att de faktiskt tar sig bryet med att dra dit och faktiskt se, inte sant? Ja, det är helt enig med Andreas. Det var betydde otroligt mycket för mig. Mänskligt sett och det att på måte få en respekt för det som jag hade brukt av tusenvis av timmar på och att de var med och önskade bidra på det. Det betydde otroligt mycket. Så också det att jag husker den dagen idag. Det är ju ganska många år sedan. Så det husker jag gott och det har betytt mycket för mig och det visar också att man då blir satt pris på för det man har lagt ner då, för att när det gäller det med träning så kan man bruka mycket av det både mot jobb och privatlivet. Det med systematik, vara ärlig mot sig själv, jobba mot mål över tid, ha tro på det man driver med. Alltså många av de tingen här kan man bruka både i privatlivet och i arbetslivet. Så jag har brukt många av de tingene och jag husker ju tillbaka bland annat jag var på en diet och jag var så sliten att jag närmast trodde jag skulle dö eller jag var i alla fall inte långt undan och så, men jag har alltid varit sån stark psykisk att jag alltid tänkte alltid på mig själv, tänkte okej, hvis jag går den turen här så det kommer ingen av de andra konkurrenterna mina till att greja, för nu är jag så syk i huvudet att detta här det är ingen andra som tackar det. Och jag var så sliten att jag måste ha med mobiltelefon i lomma för jag var inte säker på om jag grejde att gå den runden, alltså jag var bombesikker på att jag kom till att ligga i gröften och måste då ringa till någon hemma så de kom och hämtade mig med bil då. Heldigvis så klarade jag prata mig runt den gåturen och komma tillbaka. Men det gav mig en vanvittig styrka. Det gav mig en kraft som jag på måte kunde bruka vidare på dieten. Det att jag på måte tacklade motgång, jag tacklade smärta. Jag var stark psykisk och jag tacklade de tunga perioderna. Det gjorde mig egentligen bara enda starkare som utöver och person då. Och så tror jag också det att när man är färdig med en konkurrensdiet, det att på måte sätta pris på de små tingen i dagliglivet då. Jag tänker på dra på tanken och köpa där en chokladbolle. Alltså de små tingen, spise färskt bröd med leverpostej och syltagurk och syns det är en nytelse, ikvant man trenger inte det mest exklusiva dyre, men det är de små värdena man sätter pris på. Det är också jag tacknämlig för alla dieten har varit igenom att man sätter pris på kanske lite enkla ting i livet, men det är faktiskt det som betyder något till syvende och sist. Det är det. Det är många tankar och många upplevelser genom året. Ja, det är det. Ja, bara det att faktiskt kunna, man gläder sig till att bara kunna spisa ett ostesmörbröd, inte sant? Det är helt spännande när du då prövar att fortälla det till någon som inte driver med den här galskapen. Det är bara det som jag tänker på, sån hotellfrukost, alltså att du spiser ägg och bacon och sånt och så färska rundstycken och så skär ut med ett rundstycke med nougatti på, ikke sant? Det är ju som att det är heaven, ikke sant? Det är ju så gott för att du vet att det kanske en vecka till nästa stämma, men du kan ta det ena rundstycke med nougatti dagen därpå. Och så är det bara att gå ut på cardio dagen på eller alltså senare på kvällen igen och så köra på nästa vecka igen då. Men de upplevelsen där, det är ju sånt att så det att spisa ett rundstycke med nougatti, det är ju som du hade ju betalt tusenvis av kronor för det, den upplevelsen är bara helt otrolig. Och där som du säger Andreas att det man måste ha varit igenom det för att förstå det. Alltså ja. Till en vanlig person som inte har varit med och konkurrerat heller så vill den bara rista på sig. Nej men det är allvar. Det är ju ingenting, men tro mig, du vet ju det. Alltså det rundstycke, det är ja, det är heldig. Det är helt långt utanom det vanliga. Det är det. Ja. Och det som du säger, det är att faktiskt pressa sig igenom den gåturen. Mm. Den dagen du faktiskt står på scenen och du vet att du har gjort absolut allt du faktiskt kunde. Du vet att du är i god form för att du gick den extra turen, inte sant? Mm. Och framförallt då när du vinner i tillägg. Ja, det är så värt det. Allt är värt det. Alltså, det är så rätt det du säger, för att det att veta att du har gjort allt som står i din makt för att komma där du är. Alltså, det är en speciell känsla, för att jag har mött så många utövare genom åren som säger alltså kommer bort då. Jag kan ta ett exempel. Det kommer en person till mig och så säger han att ja, vad syns du om formen? Så nej, den är bra den, men kanske kunde varit bättre. Så ja, jag har bara varit på diet i 2 månader, så jag vet kommer då.
Og så sitter jeg og tenker, men hvorfor gadd du å gå bare 2 måneder på diet når du kanskje kunne vunnet, så blir du kanskje da topp tre da, eller tredje, fjerde plass. Og så er du fornøyd med det, når du hadde kanskje sjanse til å gå all in. Og da føler jeg liksom, det er litt den der med å være ærlig mot seg selv. Og så tenkte jeg, ok, nå skal jeg være litt ærlig mot den utøveren, så sier jeg at du er i en god, meget god sommerform. Og så blir han litt sånn fornærmet da, ikke sant? Så sier han til meg, ja, jo, jo, det er egentlig sant det. Men sier jeg, hvorfor startet du ikke dieten halvannen måned før? Så hadde du kanskje vunnet hele konkurransen. Og det er der det ligger litt da. Altså at i dag så føler jeg at mange vil ha en seier, altså de vil ha det, men de er ikke villige til å betale prisen. Men jeg føler jo det, sånn som du sier, altså det har gått all in, du har jo blødd for det, du har hatt vondt, du har gått med mobil i rommet, for du har vært usikker på om du greier å komme deg hjem etter en gåtur. Den prisen da, hvis du står på toppen av pallen, så er det noen tårer som presser på deg, fordi du vet at du har gjort alt som står i din makt, og den følelsen der, den er ubeskrivelig god. Altså, det er en sånn følelse som du, ja, du må ha betalt den prisen for å forstå hvor god den følelsen er, for at den er verdt alt. Jeg har hatt, den følelsen hadde jeg når jeg var med i senior-VM i Marokko i 2013. Grunnen til det var at jeg fikk bronse i 2011 i Masters, og her hjemme så var det at ja, han har fått bronse i Masters, det er jo, ja, det er litt sånn rullatorklasse, det er jo pluss 40 og det er ikke så bra nivå, og ja, det er sånn og sånn, det er jo sånn kritikken her i Norge. Så tenkte jeg, ok, skal faen meg vise dere. Så jeg meldte meg på senior-VM i 2013, altså 2 år senere, og da var jeg 42 år og stilte i supertungvekt, og kom da til finalen i VM. Jeg var den eneste fra hele Norden som var der nede og stilte. Den opplevelsen der, når jeg da kom etter forbedømming og så listene var slått opp på topp 6 til finalene, og så navnet mitt fra Norway, Jørgen Corneliusen, bonden fra Sande, liksom, blant de beste gutta i verden, da kjente jeg faktisk at tårene trillet. Da fikk jeg en sånn følelse som vi snakket om, at jeg hadde gjort alt det som sto i min makt, og jeg greide det. Jeg kom topp 6 i verden. Så det var en vanvittig en synssyk opplevelse. Men i tillegg der nede så var det også at det arrangementet, altså vi ble kjørt med hvite arabere og vognene fram til scenen, det var rød løper, det var festkledde elefanter vi måtte gå imellom, så det var liksom en helt annen opplevelse, det å stille kroppsvingen der nede. Du ble sett på som en superatlet, en kjendis, og ikke som en kjeltring, for å si det sånn. Det var noe helt annet. Så det er vel kanskje den sterkeste opplevelsen min, sånn idrettslig, det å nå topp 6. Og da husker jeg Simen Waaler ringte meg senere på kvelden og sa at det er 2 utøvere fra Norge som har greid det før, og det er Gunnar Røssebø og Geir Borgan Paulsen. Og så var jeg nr. 3 da, som hadde greid i supertungvekt, den tyngste klassen å være topp 6 i verden da. Så det var en stor opplevelse. Og da ble det stille. Da var det ikke så mye kritikk på en god periode hvertfall etterpå da. Da ble det stille. En liten periode hvertfall. Ja, det skjønner jeg veldig godt. Når man ser på line-upen i et VM og i seniorklassen tungvekt, det er noe av det beste du ser, altså. Det som er litt gøy da, det er jo at blant annet han Chopan, han som stilte åpen i Olympia, han kom vel på 3. eller 4. Han var med i VM der nede. Også han som kom på 2. plass i 2012-klassen nå, han fra England, husker jeg ikke hva han heter for nå, han var også med i det VM der nede. Og når jeg så alle de utøverne, både på innveien og sånt, så holdt jeg på å gå på revkuren, for at det var jo så synssykt nivå. Så det å bare ærne å få lov å være med der nede og greie å komme til finalen, det var en synssyk opplevelse. Og med så mange bra utøvere som nå har vært med i Olympia sånn etterkant, har i hvert fall jeg vært nede blant. Da. Så det var en stor opplevelse å ha med seg. Så det er kanskje noe jeg husker best sånn etterkant. Da. Det er akkurat de tingene der sånn. Ja, det skjønner jeg. Ja. En ting som alltid har varit, vad ska jag säga, med dig när du stiller alltid i väldigt god form. Jo, tack. Jag har nog varit hård mot mig själv. Alltså det att vara i god form, det är en viktig ting. Det är kanske det viktigaste, och i vart fall här hemma i Norge så är det att vara hårdast möjligt. Kanske internationellt så är det att vara mer fyllig, ha mer volym. Det er litt annen kanskje måte man dømmer på, selv om man kanskje sier det i Norge at nei, det er omtrent likt, men jeg føler at internasjonalt så går det mer på volum, og i Norge så går det mer på hardhet, i hvert fall mitt generelle. Det er klart det er visse ting man kan diskutere rundt det, men jeg føler at det er litt sånn.
Men som du då, du så vitt jag vet så har du aldrig benyttat dig av någon coach eller något, utan du gör allt alene, ikke sant? Jo, det är också en lite artig historia, för då måste vi grava lite tillbaka i tid. Jag fick hjälp första gången jag stilte. Då var jag uppe hos Nanna och Sven i Hokksund. Och den gången så var ju det att spise flerumättat, alltså fett, sunt fett och de ting där, det skulle man inte göra. Så jag spiste, ska vi se, 4-8 ton. Det var 1,6. Nu var det lite stille. Hallå, Albine, nu var det lite stille. Jag spiste 1,6 kilo med torsk och ris och broccoli hver dag under hela dieten. Och det var så ille att på slutet så huskar jag att det lukta ju fan med, det lukta ju fiskarna. Alltså jag svettade ju torsk. Så när jag ser de findusblockarna den dag idag så är det så att jag nästan dricker mig. Ja, det är en sann historia, Andreas. Vet du vad, jag har inte spist findus torsk efter efter jag körde den dieten. Jag har spist torsk, men det är alltså i filéer, alltså en helt annan typ av fisk då än de där blockarna. Så det husker jeg veldig godt, og så husker jeg i tillegg at vi var på kino under den dieten, og du vet jo hvordan det er, når man er sulten så spiser man når man skal spise, så midt under filmen så åpner jeg sekken og tar fram matboksen min, og i det jeg spretter lokket så hører jeg bare sånn, det lukta jo varm torsk og broccoli. Men jeg måtte bare spise det, så det gikk ned, men det var litt flaut da, for at det var, jeg hørte bare at det kom en del kommentarer under den seansen da, men jeg spiste det fort, så det gikk ned. Men det er artig å lete, ja, jeg må le litt når jeg tenker meg tilbake. Så ja, det ble mye torsk, men det var første dieten, og også under den dieten her så begynte jeg å lese en del ting selv, og det var det som formet meg, så etter det så har jeg faktisk gjort alt selv. Så jeg har vel egentlig gjort alt selv fra start da, for at den torskedieten, det var jo ikke den beste dieten å kjøre. For jeg begynte å tenke, ok, hva er viktig med en diet? Jo, det er viktig at man spiser sunt, at det er ren mat, at det skal spises regelmessig, og at det skal være oppsatt i løpet av dagen. Og så tenkte jeg, jeg må finne på en måte proteinkilder som er sunne. Og da var jo det som jeg tenkte, okay, og som jeg liker, og da tenkte jeg at jeg liker bedre for eksempel kylling enn torsk. Og så begynte jeg å spise laks, for jeg syntes det var mer smak. Det var en feitere fisk, hadde mer smak enn torsken. Så ja, jeg modererte og lagde det fram til hva som passet meg da, og min kropp. Ja, så det var sånn jeg begynte å gjøre det. Men merker du noen forskjell på formen? Eller ble formen faktisk bedre når du kunne spise det du faktisk hadde lyst på? Ja, det handler jo egentlig litt om energi, humør og hvordan man legger det opp. Jeg har egentlig vært for å kjøre cardio på morgenen på tom mave, så jeg kjører alltid det på tom mave på morgenen. Det har vært en, jeg synes det har funket alltid best for meg. Og så har jeg gjerne kjørt to måltider med for eksempel kylling, og en med laks og en med for eksempel tunfisk. Og så har jeg også på en måte brukt gjerne to av måltidene med potet, fordi potet, man kan snakke om det med stivelse og sånne ting, men det er forskjell på stivelsen på en lys potet og en mørk beatepotet. Så jeg brukte lyse potettyper, blir litt mer lignende bakt potet. Og da blir det at den mengden potet blir jo mye større enn en liten risklump. Så for meg så ble det også psykisk, altså det ved å spise potet, det gjorde at jeg følte jeg spiste mer, selv om kilokalorimessig så var det likt som med den lille risklumpen. Så jeg har gjort det veldig ofte, spist to måltider med potet og to med ris, i tillegg da til havregrøt og de andre måltidene. Det har funket veldig bra for meg. Mm. Og det er jo sånne ting som jeg finner ut selv. Det er ingen som har kommet og sagt til meg at jeg gjør det sånn og sånt. Dette har jeg testet ut på meg selv. Da. Mm. Så det er kanskje et tips til utøvere da, som må gå veldig lavt på dieten. Bikinijenter og sånt som er på veldig lave kilokalorieinntak, da er det kanskje en mulighet å bytte ut kanskje to av måltidene fra ris til for eksempel da, potet. Da. For du får på en måte en psykisk løft ved at du føler at du spiser visuelt større mengde, da, selv om kilokaloriene er like. Da. Så det kan være et råd. Mm. Har du kjørt samme type diet helt fram til nå, eller til 2017 da, når du stilte sist gang?
Ja, jeg har egentlig det. Jeg har bare på en måte økt matinntaket ettersom jeg stilte minus 90, og så var det minus 100, og så pluss 100. Så jeg har jo på en måte gått gradene når det gjelder klasser. Og da har jeg på en måte bare da økt kilokaloriinntak. Prosentandelen når det gjelder protein, fett og karb er omtrent vært det samme. Det er bare at jeg har økt det etter muskel- eller kroppsvekt, da, for å si det sånn. Og jeg er liksom litt inne på det at så lenge, når du finner noe som virkelig fungerer, da, det gjorde jeg vel egentlig første gangen i 2004, så da har jeg egentlig kjørt mye av det samme fra 2004 fram til nå. Det som skjedde litt i VM i 2017, det er jo første gangen jeg ikke har vært i en finale i et VM, av fire VM som jeg har vært i. Det tror jeg var litt med tanke på at jeg rett og slett spiste mindre enn det jeg skulle. Det var veldig på at det, altså i hvert fall innen kroppsvingen, så er det at maven skal være tight, den skal være inne, man skal ikke være oppblåst. Mange av de tingene der, så jeg på en måte ble litt med på det, og ble litt blendet, og gikk egentlig litt ut av mitt eget opplegg for første gang, og hørte kanskje litt på hva andre sa. Prøvde kanskje å være litt mer ydmyk, og tenke at kanskje det funket. Men det funket jo kanskje ikke så optimalt som jeg hadde håpet og trodd på. Det slo i hvert fall feil ut resultatmessig, da. Så jeg fikk jo ikke de målene og resultatene som jeg hadde satt med. Absolutt ikke. Så hvis det blir comeback, så kommer jeg i hvert fall til å kjøre mitt eget opplegg igjen. Det kommer jeg til å gjøre. Og tørre å tro på det, for når man er en utøver, så er det også det at det å være, tørre å stole på seg selv. For at etter hvert når man har konkurrert i mange år, det vet jo du og Andreas, at du kjenner jo din egen kropp best. Og det hjelper ikke hva alle andre sier og mener, for at du kjenner akkurat, du vet hvordan kroppen reagerer på karb, du merker når du går lavt, du merker hvis du har lite søvn, du merker humøret ditt. Det er ingen andre som kjenner det, det er kun deg. Så det å tørre å kunne gå sine egne veier, og tørre å ta de avgjørelsene, det tror jeg er veldig viktig. Og være ærlig på det, og tørre å gå sin egen vei, da. Men selvfølgelig det å være ydmyk og ta imot innspill, det er viktig også, men bare man ikke blir spist opp, for det er veldig fort gjort at man blir dratt i fillebiter, at alle skal ha en formening, og alle skal komme med råd, og til syvende og sist så blir man mer rådvill enn om man blir trygg på de feedbacksmeldingene man får, da. Ja, man må liksom velge hvilke råd man faktisk skal høre på, for noen råd er veldig gode, og så framförallt då i slutet på en diet när man blir blind på sig själv, ikke sant? Mm. Men benytter du dig av någon sån sista ukorna för att få ett, vad ska jag säga, objektivt syn på hur du faktiskt ser ut, eller klarar du det själv och se att nej, jag manglar fortsatt lite på formen? Jag har faktiskt gjort allt själv där och har det. Det har ju Jeg har fått hjelp av ekskona mi tidligere, andre kjærester og sånt som har hjulpet meg selvfølgelig med feedback, men ikke noe sånn organisert at jeg har reist til en klubb eller fått en objektiv tilbakemelding. Men jeg tror nok at jeg er veldig, skal jeg si for noe, jeg er nok veldig streng mot meg selv, jeg er veldig ærlig og alltid vært dønn ærlig mot meg selv og sagt akkurat til meg selv hva jeg fortjener å høre. Er ikke bra nok, så har jeg sagt til meg selv at dette holder ikke det hele tatt. Du må gå hardere, du må bli mer tight der, du må fylle opp skuldrene, passe på der, passe på ryggen, og nå henger det etter. Så jeg har alltid vært veldig ærlig mot meg selv, føler jeg. Og det er jo, kanskje jeg skulle ikke helt knekt alle de kritiske meldingene jeg sendte eller brukte på meg selv, men det har vel også styrket meg som en som person og utøver, fordi den ærligheten har jo også formet meg til å bli en hard worker, som ikke har gitt opp og troa og turt å stole på seg selv, da. Også det gjelder å gå litt stille i dørene og heller prøve å levere på scenen, da. Nå har jeg blitt litt mer glad kanskje å være på Instagram og sånn de siste årene, men det var også en av grunnene, det var jo sponsor som fikk meg til det. Jeg var ikke på Instagram og jeg var ikke på Facebook, ingen av disse tingene var jeg tidligere, og det var jo på grunn av at jeg var ikke så opptatt av den responsen egentlig, for jeg jobbet i kulissene, og så gikk jeg på scenen, og så stort sett så vant jeg, og så reiste jeg hjem igjen med den gullmedaljen. Det var egentlig litt sånn, Daniel Myhrvold sa dette med at, du Jørgen, du vet jo at du har det rykte, at du kommer bare rett før konkurransen, varmer opp, går på scenen, du vinner, og så tar du gullmedaljen, så går du hjem igjen. Altså det var litt morsomt da, men det var jo litt sannhet i det i hvert fall. Altså, jeg var ikke den som lå backstage i timesvis og sånt, men jeg kom en halvtime, en time før, og så varme opp, og så reiste jeg etterpå når jeg var ferdig.
Men det er jo gøy å bli satt pris på, da, sånn som nå å være med på ja, sånn det webmøtet vi har her nå, eller andre ting også. Men for meg så var det rett og slett det med sponsor som gjorde at jeg ble mer opptatt av det med media og de tingene der sånn. Mm. Det var det. Det er liksom sånn tid er, hvis man skal ha hjelp med sponsorer, sånn som nå, ikke sant, med sponsorer og sånt, og så må, ja, du må, ikke sant, du må på en måte vise ting, da, for å på en måte få, få hjelp, og det er bare sånn samfunn og tid er. Ja. Sånn var det ikke før. Mm. Det er jo helt andre tider nå, bare som det med blader og sånt, det er jo ikke alls på samme måte i dag. Nei. Nei, ikke sant, før så var jo bare det, jeg husker bare det at jeg fikk muligheten til å være med i det svenske body. Det var jo en kjempeopplevelse, for det var liksom det beste vi kunne oppleve her i Norden, da, for lov å være med der og få noen sider i et sånt blad. Så ja, så det var ikke sånn som det er nå, da, med at man kan poste selv og legge ut og markedsføring og sponsing og sånt. Det var jo ikke sånn i det hele tatt. Nei. Så. For å gå tilbake til diet. En ting som jeg merker selv når jeg er på diet og sånn mot slutten da, ikke sant? Mm. Jeg regner med at du er likadan som meg, at man blir aldri fornøyd, ikke sant? Kan alltid bli litt hardere, ikke sant? Mm. Og noe som jeg finner vanskelig, det er det å jeg kutter gjerne litt på maten til, for jeg lider heller litt mer og har det litt mer jævlig, men og vet at jeg blir i bedre form. Men noen ganger så blir det faktisk rett og slett at man kutter for mye på maten. Mm. Er det noe du finner utfordrende også? Du vet hva, det er veldig spot on var det som skjedde meg i 2017. Da. Det var jo det at jeg spiste mye mindre enn det jeg skulle gjort. Jeg hadde mine planer alt klart, og så fikk jeg på en måte feedback når jeg hadde reist ned til VM, sånn som det er nå. Nå holder du der, ikke spis mer, hold igjen, sånn og sånn. Jeg ligger ikke skylda på noen i det hele tatt, for at det er jeg til syvende og sist som tar avgjørelse på absolutt alle plan. Men det å ikke la seg spise opp av for mange altså meldinger og feedbacks, det å tørre nok en gang da, å stole på seg selv, det burde jeg gjort. Og det lærte jeg av. Men samtidig altså en tøff læring, det er også sånn at man, for meg så er det sånn at hvis jeg har opplevd ting, så tar jeg alltid og evaluerer, og er det positivt, så evaluerer jeg, og er det negativt. Og er det negativt, så får man også en sånn at man har lyst på en måte å vise på nytt at hei, det her var en bomtur, jeg skal søve meg vise dere, altså man kan bruke det sånn, og hvis det går bra, så kan man jo si at det funket, da kommer jeg til å fortsette med det, ikke sant? Man får en bekreftelse. Men uansett, da, så bruker man ting som en læringsprosess, da. Og jeg spiste nok alt for lite i forhold til hva jeg skulle, og jeg så det backstage når jeg begynte å varme opp, og at jeg hadde ikke den, altså jeg kjente at ikke karben gikk inn sånn som man pleide å gjøre, jeg så det. Og det er jo egentlig kanskje noe av det mest frustrerende, når du står backstage og varmer opp, og du er deffa, men du kjenner at du har ikke nok karb eller nok mat i kroppen til å fylle muskulaturen din sånn som du pleier å gjøre. Så jeg kjente at, jeg følte at jeg, når jeg begynte å varme opp, så var jeg 75-80% av meg selv, og det er jo 20-25% mindre eller dårligere enn det man kunne vært, da. Og det er en vanvittig frustrerende opplevelse å stå backstage med strikken der. Egentlig hadde jeg bare lyst til å begynne å grine, for å være dønn ærlig. Jeg hadde egentlig bare lyst til å dra hjem, men jeg kunne jo ikke det, jeg måtte bare få fullført. Men jeg begynte å se det der, og det var egentlig en ganske tøff opplevelse for en utøver, for at jeg kjenner meg så selv, og jeg vet hvordan nivået er, at jeg så at dette her går ikke veien, sånn som jeg hadde trodd. Så det er kjedelig, men sånn var det nå bare. Så det var en hard opplevelse, men samtidig så trengte jeg kanskje det. Altså det å få en midt på trynet, ærlig talt, det gjorde også at jeg fikk en sånn sultfølelse igjen. Jeg trengte kanskje å få en sånn wake-up call, og si at hei, må du fade meg og våkne opp, Jørgen. Det er ingenting som kommer gratis. Og kanskje jeg var for mett, at jeg trodde jeg var bedre enn det jeg var, eller andre ting også. Det vet jeg heller ikke. Men i hvert fall at jeg fikk meg på trynet, det gjorde jeg. Og jeg kjente den godt. Det var en kjip opplevelse. Jeg skulle gjerne slippe i den opplevelsen, for å være helt ærlig. Men samtidig så bruker jeg det heller nå som en styrke, da. Sånn sett. Ja, det ser ut som du har brukt det som en styrke nå i hvert fall, med tanke på, for den formen du er i nå på den vekten. Ja. Har du noen gang vært i så bra form på den vekten før?
Nei, altså, jeg føler jo egentlig at jeg ganske, jeg skal si for noe komplett i fysikken nå. Altså, i hvert fall gjennomtrent da. Altså, jeg er tight og fin i hele fysikken, så jeg er fornøyd. Jeg er fornøyd, og man blir aldri fornøyd, men jeg føler at ting fungerer bra. Jeg finner en balanse med trening og alt som fungerer for meg. Og det er kjempebra, det er veldig viktig også. Så, og det er jo gøy å kunne bevise at kroppen fortsatt spiller på lag, og at ting fungerer. Det er jo veldig spennende. Så, nei da, jeg føler at det er absolutt at kroppen er, ja, han er sånn som han bør være og skal være, da, for å si det sånn. Men da har du også han Michael Hearn da, fra USA, som er vel ja, 50 pluss, 2-3-50, som ser ut som $1 million. Og greit nok at han har sikkert tatt noe botox, men den fysikken hans og hvordan han trener og det greiene der, det er, ja, det er en stor utøver som jeg følger, og jeg synes det er utrolig gøy å se hva han får til. Og han er jo da ja, 50 pluss og er utrolig bra atletisk. Så det er kanskje et godt råd for folk som har lyst til å følge med da, på utøver i utlandet, og sånt, så det er en mann som er verdt å få med seg og se hva han har fått til. Helt klart. Ja. Og så har jeg startet litt med online coaching også da. Det må jo legge litt reklame for meg selv. Absolutt. Ja. Nei, altså grunnen til at jeg gjorde det da, det var jo det at det var veldig mange online coacher her i Norge som kjører sitt opplegg, og mye av det er bra, og mye av det er kanskje ikke fullt så bra. Men jeg følte liksom det at ved å ha referanse fra resultater da, både nasjonalt og internasjonalt, pluss og også fortsatt vise at man er i form, da føler jeg på en måte, det er jo på en måte en markedsføring å vise at da må det være noe i det opplegget som jeg driver med som funker. Så derfor følte jeg at jeg ville inn på det markedet også, da, og på en måte da hjelpe utøvere både fram, og også på en måte gi de råd som kan hjelpe deg, at det slipper da å gå veier om, og heller komme raskere fram til resultater. Men mitt mål er kanskje det å jobbe mest med den vanlige gymtrenende utøveren. Gi han en, for det er jo litt der jeg føler jeg er selv også, jeg kommer aldri til å slutte å trene. Altså det er bare det å finne nye innfallsporter, nye muligheter, nye apparater, ikke sant, sånn som oss på gladiatorgym nå, ikke sant, det er jo som en leikeland for oss voksne, ikke sant, prøve nytt utstyr. Holde gleden oppe da, det har utrolig mye å si. Så det ligger mye der også. Så er det veldig vanskelig da, det er ikke så lett å gi seg når man har finnet noe man elsker. Det ligger i hjerterota, både opplevelsesmessig, vennskap, ja, det er mange ting som spiller inn. Og så er det også det å på en måte lære kroppen å takle, ja, om det er, ja, vi er i forskjellige faser i livet, ikke sant? Og ja, se hvordan kroppen reagerer på de forskjellige områdene. Men det jeg har lært meg er vel egentlig det at det å ha det godt, hvis du har det godt med deg selv, altså menneskelig sett, balansemessig, så spiller det også positivt ut på treninga det. Altså det ved å ha en jobb du trives i, ha et familieforhold hjemme der du har det bra, du føler deg etablert og du har et godt liv rundt deg, det spiller veldig mye også igjen på treninga, finne balanse i livet. Og det føler jeg kanskje at det har vært litt for lite fokusert på, for at det veldig ofte da så er det sånn, ja, så lenge du spiser, trener og sover bra, så får du resultater. Jeg pleier å si at, sette et litt annet perspektiv på det, og si at for å få resultater, så er det på en måte å lage en ramme da, og innenfor denne ramma her, er trening, kosthold, livet, familien, alt sammen. Og hvis det fungerer sammen, så vil du få mer resultater, og bedre og raskere. Så det er på en måte å finne en balanse, en harmoni på de forskjellige planene. Men det hadde gått med seg selv mentalt, da, som også har blitt mye mer viktig. Da. Det mentale, det spiller faktisk en så mye større rolle enn det man trodde tidligere i hvert fall. Og det er derfor jeg sier det at det med de gåturene, når jeg er så sliten at jeg tror jeg skal gå i kjelleren, men det å bite tennene sammen og troa på det, og vise mestring, da, vise at man kommer igjen av den turen, det gir jo meg en vanvittig styrke. Jeg føler at faderen, jeg kan gå inn med fjellvegg, altså når man greier den turen. Og mobiltelefon var redningsverktøy, men jeg slapp å bruke den, ikke sant? Det gir jo også at man har troa på det man gløder å jobbe for, og også det at man faktisk mestrer det. Da. Så det mentale har utrolig mye å si. Det har det. Ja, det er helt klart. Og det er også en ting som viser seg at, hva skal jeg si, man ser jo ofte det er veldig mange som ikke kommer i ordentlig bra form, ikke sant? Greit nok at de kanskje får litt feil coaching, eller de gjør ting feil, men
det är också det om att ta det extra skrittet och faktiskt ta den extra gåturen, faktiskt gå och vara sulten, ha det ont och jävligt. Ja, det är en väg. Det är helt riktigt. Det är det. Alltså det att bli i form, det är alltså det är ju man vi blir en sån ja, vi det må upplevas. Alltså det att vara i knallform, det kostar. Det är smärta, det är tårar, det är ont, det är lite sömn, det är många många ting som spelar in och speciellt de sista veckorna så går man i en ja, i en kokosvärlden vill jag kalla det. Man funkar inte helt och det man har post-it-lappar i lomma för man glömmer ting. Allt är vanskligt. Man blir jävligt känslosam. Plus att kunna ringa till föräldrarna mina och bara säga att jag var så glad i dem. Och så jag är glad i dem oavsett, men alltså man blir känslosam det att man börjar rida i krydderskap och sätta krydder krockar i olika rätter och andra. Alltså det är många många spröa ting då som sker i slutet på en diet och det ja, det är många ting som sker. Och det är rart att tänka på. Jag sitter och vaskar skuffer och rydda krydderhyllor och sånt som jag aldrig gör ellers som då på grund av slutet av dieten för att ha något att finna på. För man blir så stressad, man grejer inte att roa ner. Även om jag prövar att sätta mig och se på en film så grejer jag inte det. Då går jag ofta att man börjar och stabla i skapet, så lägger ett system på det, läser kokeböcker och planlägger vad jag ska spisa när jag är färdig på dieten. Alltså det är ju jävligt mycket sprött för att säga det rätt ut. Så ja, men sån är nog bara för de flesta tror jag det faktiskt är sån. Jag tror inte det är bara mig. Man blir lite påverkad. Du blir det. Du blir det. Men så tror jag också att man blir ett bättre människa efterkant då, för man blir mycket mer ydmyk, sätter mycket mer pris på ting, man är mycket mer avslappad. Alltså det blir inte det materiella, den där galskapen och stressen. Det kan vara kanske det att bara gå en tur på skogen och ha med sig knackpulser och laga ett bål, njuta det med rekesallad på den pulsa. Alltså det är såna ting som faktiskt ska betyda något. Det tränger inte att dra ut och spisa en exklusiv middag liksom. Det är bara det med att vara i närheten med det närmaste och njuta något samman. Så sånt sett så kan det vara positivt då. Ja. För att gå tillbaka lite till den coachingen din. Vill du säga att det är framförallt vanlig tränande som du hänvänder dig till, eller är det också folk som konkurrerar? Alltså mitt mål är ju självklart att hjälpa alla. Alltså för att om man sätter bara en liten gräns så blir det på något sätt kanske marknads för lite. Jag önskar att hjälpa också konkurrerande utövare som önskar att komma sig vidare där, men jag känner att det är väldigt många. Alltså om du ser på en vanlig gymtränare då, som har trent på gymmet, du har snackat med en de sista 5 åren, har varit hygglig och slått en prat och sånt, och så säger han till dig plötsligt att du Jörgen, nu har jag tränat i 5 år men jag har ju inte någon framgång. Jag tränar på samma vikt nu som jag tränat på 5 år sedan. Vad gör jag fel? Då är det kanske att jag känner bara yes, det är en sån utövare som kan vara gøy att jobba med, för det är så många små ting man kan gå in på för att hjälpa han. För att det är väldigt många av de då som har stagnerat, det är ofta att de kör de samma övningarna. De kör i samma alltså mängden vikt på övningarna sina och det gentar det år efter år, så de har inte gjort en förändring. Och så då är det som jag säger, alltså det var finna kanske en coach då som kan på måte ge dig nya impulser, finna nya övningar, kanske periodisera träningen, köra dropset. Alltså det är många möjligheter. Se på fysiken, vad är det du trenger jobba mer med, vad trenger du inte jobba så mycket med. Alltså det gör ju också att det kommer, alltså det blir på måte en ny start då. Och det och ja faktiskt plejde en period att byta träningsprogram med kompisar, alltså att vi jag lagde program till kompis och han till mig, och det var ju för att man inte skulle låsa sig och det var bara för att få lite impulser då. Och det var egentligen lite morsomt, för det enkelte gånger så är det övningar du kanske har glömt som du inte har kört på länge, eller övningar som du følte kanske inte tok, som kanske tar bra likaväl, men det är så fort att gro fast. Så det är en annan ting det med att och filma när man tränar, alltså det är inte kun det att man ska lägga ut på Instagram eller sånt, och det är också det att man kan se tekniken sin då, se vad man gör riktigt och eventuellt vad man gör fel. Dra övelsen långt nog tillbaka, borde jag varit flinkare att ge lite mer luft på toppen, hur han vinklar på ett mode biceps när jag kör curlen. Alla tingen här är ju på mode också ting som kan ge dig en referens på om du gör det riktigt eller galt till dig själv. Så akkurat det med att filma sig själv, det är inte bara att man är glad i sig själv, absolut inte. Det kan vara en väldigt mycket läring i det att se hur man kör övelser ved att filma när man tränar. Så jag önskar egentligen bara att bidra och hjälpa många, och så är det lite det med
Altså når man det, hvor man kan takle det med alder og trening. Jeg føler jo at der også har jeg noe å vise til, da. At det går fint an å være i form selv om man på en måte blir eldre. Og kanskje vise unge at vi må prøve å holde de bak oss litt til, noen år til. Så det er mange muligheter her, men det å kunne hjelpe andre er vel kanskje en sånn misjon jeg har følt. Og det er også litt ut fra yrket mitt. Jeg er utdannet barnevernspedagog, så jeg er vant med å jobbe med mennesker, og jeg synes det er veldig interessant. Så det er ikke kun for å tjene penger på det greiene her at jeg starter med det. Det er like mye det at jeg ønsker å jobbe med mennesker og kanskje gi dem en utvikling, da, i tillegg. Mm. På tal om träning och din egen träning, har den förändrat sig mycket över åren eller tränar du i stort sett på samma måte som du gjorde kanske för 20 år sedan? Jag tränar nog lurer idag. Det vill säga att det är lite med vad kroppen tåler. Alltså jag husker ju när jag var på topp som styrkemässigt så hade jag ju då körde jag 4 gånger 8 på 250 knäböj. Og 250 bøy, det er ikke så mange som kjører serie på det, åttere på det her i Norge. Og det gjorde jeg fint, det var ikke noe problem. Og den gangen også, jeg kjørte egentlig på 230, så sier han kompisen min at, men Jørgen, hvorfor kjører du ikke på 250? Og så sier jeg at, nei, men 250 er jo tungt. Så sier jeg, men 230 må også være tungt da, det er bare 10 kilo på hver side. Og det er liksom litt sånn noen ganger at man gror fast da. Og så begynte jeg å kjøre bind, og la på til 250 og kjørte åttere på det, og jeg tror kanskje jeg hadde greid det da, men jeg fikk problemer med ischiasnerva og en del sånne ting som gjorde også at ikke kroppen tålte den tunge treninga som jeg tidligere gjennomførte. Jeg savner det, absolutt, men samtidig så må jeg også være så ærlig at det nå er viktig med restitusjon, det å lytte til kroppen. Jeg vil gjerne holde ut noen år til også, og hvis jeg da hadde presset 250 i bøy i alle disse seriene, så tror jeg ikke kroppen hadde tålt det heller i dag. Så jeg må være ærlig, så må jeg trene mer lurt da. Så det har forandret seg, men jeg trener intensivt, korte pauser og forholdsvis tungt. Det er vel en sånn, min filosofi er at skal du trene, så skal du skal være svett når du går fra gymmet. Så jeg har alltid med meg skiftetøy. Jeg ser mange som kommer på gym og går ut med den samme trøyen i jakka. Det er ikke mulig hos meg, for den er klissvåt, den singleten er jeg ferdig. Så jeg legger alltid en innsats i treninga. Det gjør jeg. Og det føler jeg også, ja. Hvordan ser treningen din ut? Kjører du hver muskelgrupp en gang i uke, eller kjører du oftere? Det er litt forskjellig. Jeg prøver i hvert fall å kjøre en muskelgruppa en gang i uka, og så er det ofte sånn at det er en muskelgruppe som henger etter. Så har jeg ofte tatt og prioritert den to ganger, og da kan jeg kjøre en ene gangen med baseøvelser, og dag to litt mer pusseøvelser, sånn at kroppen, eller den muskelgruppa får bra gjennomgang, men samtidig at han ikke blir overtrent. Da. Og da vil jeg kjøre en litt mer basemessig, og en litt mer det jeg kaller for pussing, da, kjøre mer vajerøvelser og sånt. Da. Det har hatt god suksess med, og det har funket veldig bra for meg. Men jeg kan ikke kjøre det over en lang periode, for da er det fort gjort at man blir overtrent eller skadet, men man kan gjøre det en viss periode, og så kan man slippe seg tilbake igjen. Men det er egentlig et fint prinsipp, det å kjøre en muskelgruppe to ganger i uka en periode, men en med tunge øvelser, og den andre dagen med litt mer lette øvelser. Så det har funket. Sånn som ryggen min var jo kanskje den skuldre når jeg begynte med det, og da var det en dårlig gruppe, nå er kanskje det den beste. Samme med ryggen, så det er også jeg startet med to økter i uka da, for å kjøre opp den, og det har jo funket. Så vær ærlig, altså det viktigste er egentlig det å være ærlig mot seg selv, og det å ha troa på det man driver med, ikke sant? Det handler mye om det, være ærlig på det, og ikke gi opp, ha lyst til å bli bedre. Det tror jeg det handler mye om de tingene der sånn, og så se mulighetene da, for det i dag så føler jeg at det er så mange som altså, de vil gjerne ha et resultat, men de er ikke villige til å betale prisen for å komme dit. Da. Det er alltid en pris for å bli god eller best i noe. Og det er som vi snakket om i sted, når du har gjort alt som står i din kraft på dieten for å nå toppen, da gir det en helt annen følelse. Så, men det er kanskje derfor også en av grunnene til at ikke alle er i form på et gym. Da. Altså alle vil, men det er nesten ikke noen som er villige til å legge den siste innsatsen for å nå toppen. Da. Så det er jo det som skiller at man har da gode atleter og andre som ikke er fullt så gode, eller ikke har kommet fullt så langt. Mm. Det var vel det Ronnie Coleman sa, everybody wanna be look like a bodybuilder, but no, ja. Nobody wanna lift this heavy ass weight. Yes. Ja, det er utrolig det. Jeg har følt Coleman i mange år, og jeg må si det at den biografien rundt han, og hvordan han virker som et menneske, og sånn, er helt utrolig. Jeg har stor sansen for han,
Han sier jo til og med det at nå er jo han mer eller mindre invalid, men han sier jo fortsatt at han ville ikke gjort noe annerledes, og det forteller hvordan hjertet hans, hvor det har ligget hele veien. Så Coleman og Dorian Yates med Blood and Guts, den videoen der også, det er helt, altså, når jeg til og med sier at nå har jeg trent hardt, når jeg ser de øktene der, så må jeg bare innrømme at jeg kjenner meg som en, ja, en liten fitnesspoike, altså, for at det her, det er ingenting i forhold til hvordan de gutta presset seg. Så nei, det var tider. Stor respekt for hva de har lagt ned. Det er ikke noe rart det de grodde. nei, herregud. Men føler du at byggingen var bedre sånn i begynnelse på, hva skal jeg si, 90 i begynnelse på 2000? Personlig så synes jeg det. Jeg synes at den gangen, altså hvis jeg ser på Flex Wheeler da, som er en av mine favoritter gjennom tidene, hans fysikk var jo fra slutten av 90-tallet til begynnelsen av 2000, det var jo da han blomstret, og han hadde en utrolig smal midje, og en freaky X-fysikk, og en frame, og en hardhet, som, ja, en helt utrolig fysikk som du ikke ser på scenen i dag. Det har blitt litt for mye masse, for mye size, og det er utrolig gøy å se på size, for at det er fascinerende å se at det er mulig å bli så stor, men samtidig så føler jeg litt det at det, da blir det også at det blir en sånn kultur, det blir så langt unna virkeligheten at du mister så mye interesse fra mange utøvere og mange mennesker også, for at det blir for ekstremt. Bodybuilding skal være ekstremt, men det var også det på slutten av 90, begynnelsen av 2000-tallet, men det var ekstremt, men samtidig så var det ekstremt at det var kanskje litt mer at en vanlig mann i gata også syntes det var kult. Nå har det blitt så ekstremt at det er kun vi som liker kropp, som liker det fortsatt. Så det har på en måte kanskje gått litt for langt, da, i hvert fall etter min personlige mening. Og jeg har veldig sansen for en trent, gjennomtrent flott fysikk, og jeg føler at den atleten, fysikken, kanskje har blitt litt bortatt, det har blitt litt mer kjøleskap, litt mer frysestørrelse, at det er bare size og kjøtt da, framfor det estetiske. Men det er smak og behag, så jeg må bare snakke for mine egne tanker. Så jeg føler at 1995 til 2000 var en bedre tid for kroppsbyggingen da. Det føler jeg. Beste kroppsbygge gjennom tidene? Ja, da sier jeg Flex Wheeler. Og så sier jeg Geir Borgan Paulsen. Hvis jeg snakker beste norske utøveren gjennom tidene, så sier jeg Geir Borgan. Mm. Og vi har hatt mange gode i Norge, men jeg synes Borgan er på en måte, ja, han hadde en fysikk som jeg synes var helt vanvittig bra. Og i hvert fall til den tiden også, så synes jeg han lå langt foran tiden sin og hadde rammet alt sammen. Så ja, han er i Norge, og også internasjonalt for den saks skyld. Ja. Men Flex Wheeler er den ultimate i mine øyne. Det har alltid vært det. Ja. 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 Og så må jeg også spørre deg, om du har noe sånt supertalent som du noen gang har sett, som har hatt en sinnssyk fremgang og bare har genetikken på sin side? Ja, altså jeg trente jo sammen med en som heter Kim Gudbrandsen, som er fra Notodden, og jeg må si det at når jeg begynte å trene med han for noen år tilbake, den fysikken og altså det talent egentlig han hadde, det er noe av det råeste jeg noen gang har sett. Og hadde jeg fått muligheten til å coache han, og fått, han hadde hørt på meg og gjort det som jeg ville han skulle gjøre, så tror jeg han garantert hadde vært proff i 2-12-klassen og også gjort det bra i VM alt sammen. Det er synd, for vi har alltid noen talenter her i Norge som på en måte kanskje spiller kortet litt bort. Det er litt synd, fordi det er noen som bare har noen gaver som andre ikke har. Så hva sier det, Kim? Du er jo kanskje den favoritten som jeg har sett som virkelig har det i deg, som kan nå de toppene der. Mm. Ja, jeg husker Kim. Det var helt vilt å se. Ja, men den tørrheten, ikke sant? Vi kan snakke om det, men den tørrheten tverret over bak på ræva hans og alt sammen. Altså, den tørrheten der sånn, det var sånn som ikke var vanlig på et amatørstevne, som var på en måte langt utenom det vanlige. Og det skal litt til, det er noe genetikk og ting for å komme dit og være så tverret over rumpa. En annen er fornøyd bare om hvor de har over ræva, men her var det snakk om altså, virkelig tverrstriper over stjerten. Og det, ja, det er jo på en måte en helt annen liga. Så nei, det er gøy å se sånne utøvere. Fordi, og Kai Kakenes, han kjente jeg ikke så personlig, men han også hadde jo en vanvittig fysikk i Norge, som han også kunne kanskje komme veldig, veldig langt med. Så
Kai Kaknes og Kim Gudbrandsen er kanskje de to utøverne som jeg har opplevd da, og, som virkelig kunne blitt noe ordentlig stort. Mm. Vi har vært på i litt over en time her nå, så jeg skal la deg gå, Jørgen. Ja, får jeg hvile litt. Nei, du vet hva, Andreas, kjempehyggelig. Vi ses jo fremover på Gladiator Game. Til slutt har jeg lyst til å takke, hvis jeg gjør comeback, som er en stor sannsynlighet for nå, så har jeg fått hjelp av sponsoren min her. Så de har gått inn og hjulpet meg med alt av produkter. Det kommer en del nye produkter til Norge nå, fra England. Så det blir mye spennende å se der. Dessuten så er man egentlig avhengig av å få hjelp hvis man skal nå opp i dag, for at det koster såpass mye penger i dag, alt med produkter og reiser og sånne ting. Så det har også gitt meg en liten sånn vitamininnsprøytning for å satse litt videre, og jeg tror også det at det ved å få hjelp, det gjør også at man får på en måte en tenning da. Man ønsker også å vise noe tilbake, at man spiller på rett hest. Jeg ser at du har nå proteinfabrikken bak hos deg, ikke sant? Det viser at de setter pris på deg, og da gjør også at man får på en måte også en litt sånn tenning å gi noe tilbake. Så det, jeg håper at de som er ute i sponsormarkedet i Norge, vær flink og hjelp også utøvere kanskje som er på vei opp. Jeg tenker på yngre utøvere som kanskje ikke har 10 eller 20 000 følgere på Instagram og alt det, men det er jo mange av de utøverne som trenger hjelp, og kanskje på sikt da, hvis man tegner en kontrakt med dem, at alle får igjen noe. Så mitt råd er altså det å kunne hjelpe utøvere som er på vei opp, ikke bare de som har vinn i NM x antall ganger, men hjelp utøvere, man ser jo fort om det er utøvere som har noe ekstra. Prøv å hjelpe dem, det er i hvert fall et sånt lite rop som jeg vil si da. Til sist. Helt klart. Om det er noen som vil ha hjelp på deg med coaching og sånt, hvordan finner man deg da? Da går man inn og så søker man på Jørgen med J-O, Jørgen Corneliusen coaching.com. Da finner man meg. Jeg er også på Instagram, og jeg er også på Facebook. Så gå inn og søk, send meg gjerne noen spørsmål, og hvis dere ønsker hjelp eller lurer på ting, så skal jeg prøve å stille opp så godt jeg kan. Jeg føler i hvert fall at jeg sitter inne med en del kompetanse som kanskje kan hjelpe de fleste i hvert fall til et nivå videre. Mm. Helt klart. Tusen takk for i dag, Jørgen. Jo, like så, Andreas. Det er alltid hyggelig å se deg. Så vi får møtes på treninga snart igjen, så slår jeg en ny prat der også. Og ta en formsjekk. Det gjør vi. Kjempehyggelig. Ok. Takk skal du ha. Ha det godt. Ha det.